begge disse trakkantarell, til tross for de store fargevariasjonene på dem. Hei og velkommen til Sopprike. I dag så skal jeg ut på tur igjen. Denne gangen skal jeg gå i Østmarka. Så nå er jeg ikke så alt for langt ifra fra Nøklevann. Og dette er jo kjent turterreng. Kanskje en av Norges mest populære turområder, dette. Og jeg skal gå vestsida av Østmarka ned til Grønmo, da. Grønmo golfbane. Og den turen kommer til å ta meg hele dagen, og forhåpentligvis så finner vi mye spennende i dag også. Her nede så har vi noen av disse utrolig kule piggsoppene. Og ja, dette er jo da en piggsopp. Den ser sånn ut under. Og man kan se at den har små pigger. Dette er nok da en beltesølvpigg. Og se på det utrolig fine mønstret den har på seg. Det går nesten med et sånt belte rundt her. Det ser nesten ut som en sånn tversnitt av et tre. En trestamme. Utrolig fint. Dette er jo da ikke noe matsopp i seg selv. Men det er vel noe du kan male opp til noe krydder og lage noe soppsoja på. De er ganske fine. Og rett ved siden av her, så er det da en slørsopp. Den ser vel ganske anonym ut. Hvis du snur på den, så har den ganske sånne rødaktige skiver. Den er sånn reverød akkurat nå. Men litt tidligere i livet, så er nok den her enda litt mer sånn blodrød under. Og det er en rødskiveslørsopp. En veldig, veldig populær sopp å farge garn med, det her. Og det går jo folk ut og leter etter kun den her, for eksempel. For å da farge garn med. Det er jo da ikke noe mat. Ingen slørsopper er jo mat. Bortsett fra da rimsoppen. Som det er da den eneste slørsoppen man anser som mat. Jeg har forklart det før, men jeg kan prøve å forklare det igjen nå, altså. Slørsopper, hvis jeg får den i fokus her. Du kan se restene av sløret på stilken. Sløret som soppen hadde når den var ung. Du ser det som noen sånne svåhår. Eller små støvkorn nesten her da. Og så kan du se at den akkurat i hattekanten så ser den bitte litt sånn opprevet og fillet ut. Da har jeg funnet den her. Dette er en ganske spennende sak. Dette er en silkemusserong. Og silkemusserongen er jo da, som dere ser, helt hvit. Den er litt sånn blåskjær nede på foten her. Det kan den ha av og til. Men den kan også ha litt sånn andre misfarginger. Ikke bare blått, men som jeg ser, her er noe rødt også. Så noen misfarginger i enkelte sånn blått eller rødt eller sånne ting, det er jo en ganske sånn fint kjennetegn for den her. Og silkemusserongen, det er jo da en spiselig og veldig god sopp, det. Visst nok. Jeg har aldri smakt den selv, men denne skal jeg ta med hjem og prøve. Men dette er da ingen nybegynnersopp. Og dere skjønner kanskje hvorfor. Altså, hvit sopp med hvite skiver. Der skal man være litt forsiktig. Jeg tenker ikke bare da på hvit fluesopp og sånn, men jeg tenker også da på andre hvite musseronger som er giftige. Da for eksempel reddikmusserong. Den har jo da ikke disse misfargingene, blant annet. Disse blå og litt sånn rødt. Den her er litt sånn bølgete kant. Den har en bitteliten pukkel. Og den har da disse musserongskivene som vi ser under her. Dette var en utrolig vakker sopp. Helt kritthvit omtrent, bortsett fra den blåfargen der. Kjempespennende funn. Ikke funnet den her før i år. Så dette var et ordentlig høydepunkt for meg. Silkemusserong, altså. Utrolig kult. Nå ble jeg veldig, veldig glad. Og det var jo ikke bare den ene her jeg fant. Det var jo her nede, og her vokser det noen få til. Disse hvite soppene her, det er silkemusseronger. Nei, ser det ut som det kanskje kommer opp ennå. Så litt eldre ut den her da.
Ja, den er ganske ødelagt. Men der inne ser det ut som det er en fin en. Vi kan jo se på den nå. Ja. Ser man også et lite blåskjær nede i foten her. Bittelitt. Litt blåskjær på stilken. Den var litt... litt mer herja enn den første vi fant. Det er også noen der oppe altså, som jeg skal se på. Men silkemuserong altså. Kjempefint funn. Nå har jeg finnet noe som... som forvirrer meg litt. Det er da disse her. Dette ligner da veldig på Wintershop. Gjør det ikke det? For de som har litt peiling. Se på stilken som går fra veldig mørk til å bli lysere. Og helt lys øverst. Litt sånn lys hvit-gule skiver. Den hatten. Vokser på den klasen her, altså knippe. Vokste på en stubbe av seljetre. Som jeg fant rett bak meg her. Jeg trodde jo ikke at Wintershop skulle dukke opp så tidlig. Selv om du ser frostrøyken komme litt ut av pusten min her. Jeg... ja, ja, det er sent på året, men så sent som at Wintershoppen skulle dukke opp allerede, det hadde jeg ikke trodd. Og om dette stemmer, så har ikke jeg sjekket med noe artsorakel enda. Så er jo det ganske sprøtt. Jeg trodde ikke den skulle dukke opp før ute i midten av november, desember-ish. Men det kan da se ut som det er. Det er Wintershop her. Enten så er det Wintershop, den var litt blek i hatten, så jeg tenker da kanskje blek Wintershop. Det må jo være det. Det er jo ikke noe annet det kan være. Lukter som Wintershop, da. Så... nå er jeg faktisk litt satt ut. Det, på en veldig positiv måte, da, selvfølgelig. Dette var kjempegøy. Nå er jeg ikke helt sikker, da, men... det er utrolig kult å finne det her nå. Og... det er jo ikke uhørt at de dukker opp så tidlig, men... litt spesielt er det. Den heter jo Wintershop. Og den Wintershoppen, den kan jo vokse til... altså, den tåler jo frost veldig godt. Og fortsetter å vokse midt på vinteren. Januar, februar, mars. I minusgrader. Så... utrolig kult. Og ja, bare for å ha sagt det også. Wintershoppen, det er jo noe man virkelig går og prøver å jakte etter det på vinteren. Fordi det er jo så å si den eneste spiselige soppen man kan finne da. Og dette er jo en kjempegod matsopp, Wintershoppen. Så, utrolig kult. Sjekk den flotte saken her da, som vokste på en sånn mosegrodd trestamme. Nå er jeg nede i en liten løvskog her ved Nøklevann, og her er det mye rart. Dette er jeg litt usikker på, det er en tjuke. Jeg regner med det er kanskje en beltetjuke. Tjuker er liksom ikke min spesialitet. Der har jeg hoppet over et par timer, skjønner jeg. Så jeg får prøve å ta igjen og lære meg det her enda bedre. Den var utrolig vakker å se på her den vokste. Og det er nok da kanskje en beltetjuke. Du ser så vidt disse beltene i ytterkanten her. Det er jo veldig mange individuelle fruktlegemer på denne tjuken her. De har vokst sammen i en liten sånn sirkel. Utrolig flott å se på. Her har vi funnet noe ganske kult. Dette er noen champignonger. Og så er den litt ødelagt ut. Og så er det liksom godt oppspist ut den her også. Oi, se på den fantastiske rosa fargen. Det er flere bortover her også, vet du. Ganske bra med champignonger. Disse har jeg jo finnet en del av i parkene i år. Altså disse videoene mine da jeg går i Frognerparken og Slottsparken. Da har vi finnet en del champignonger. Nå finner vi de i skogen. Og det er jo selvfølgelig da mye morsommere. Her ser du at champignongene er jo kjent for å ha disse frie skivene. Fordi de skivene går liksom ikke inn til stilken, men de stopper rett før. Og det kalles for frie skiver.
Det er sånn kjempefin rosa i skivene her. Rosa farge. Denne lukter veldig, veldig godt av anis, og dette er en kjempegod matsopp. Akkurat hvilken champignon det er kan være litt sånn vanskelig. Artsoraklet sier vel snøball-champignon på disse her. Men snøball-champignon, her har jo diskusjonen rast litt, for det er jo en art som egentlig ikke er registrert i Norge. Og det er vel en gruppe med champignoner, det. Altså, det er flere champignoner man kaller for snøball-champignoner. Og veldig mange av champignonene er jo så like at de må jo artsbestemmes ned på mikroskopisk nivå. Så akkurat hvilken det er, det er liksom ikke sånn kjempefarlig heller. Jeg får bare si snøball-champignon, som artsoraklet var 100% sikker på det. Men en av de. Og om det er en feilidentifisering eller noe sånne ting, det kan være en feilklassifisering av soppen også. Men uansett, denne lukter veldig, veldig godt av anis, er en kjempegod matsopp. Så disse blir nok med hjem. Så her vokser enda mer champignon til og med. Dette var kult, altså. Her oppe så jeg noe annet kult. Ved siden av maurtua her. Ganske godt med fluer på den der. Og den lukter. Så jeg får skremt bort fluene her, så kan vi se hva... Å, fytti katta. Dette er da en stanksopp. Og det lukter... Det har en helt forferdelig lukt. Det lukter sånn søtlig ekkelt. Det er sånn kjemisk søtlig ekkelt. Og fluene ser ut som de elsker det. Her under der så kommer det opp en til. Og disse kan ligge på bakken som nesten... som egg. Fordi den soppen her, den vokser jo ut av disse eggene. Og disse her kalles for hekseegg. Kjenner at jeg har ikke så veldig lyst til å gå så mye nærmere enn den der. Fordi dette lukter bare helt forferdelig. Og du kan lukte det på 10 meters avstand at oi, nå kommer jeg til å finne en stanksopp snart. Og det er jo akkurat det dette er. Men disse champignongene altså. Disse skal jeg ta med meg hjem. Trolig fine. Det kan jo være en beitesjampignon også. Litt vanskelig å se på den ringen der, kanskje. Den er litt oppspist, så det er ikke sånn kjempeenkelt å se. Men uansett, så lenge de lukter veldig godt av anis, så er dette en spiselig champignon. Og dette er jo ikke noe giftsjampignon heller, for den giftsjampignongen, den vokser jo bare rundt i parken i Oslo. Det er ganske langt unna der nå. Utrolig kult, altså. Jeg klarte ikke helt å slå meg til rommet at jeg sleit med å identifisere den. Og nå, etter å ha gjort litt research og sett litt nøye på den, klarte jeg faktisk å ødelegge den nå, da. Men den er litt gul, helt opp med stilken. Den er litt sånn beige-grå-aktig også på hatten. Jeg er ganske sikker på at dette er en åker-champignon. Også den der intense anis-lukta. Den har jo også åker-champignongen. Så basert på et litt sånn helhetlig inntrykk, så tror jeg at jeg sier åker-champignon på den her. Jeg er jo ikke 100% sikker, og det er det ganske vanskelig å være. Man kan jo også se på et tannhjulmønster på den, når de er helt unge. Men denne er jo da litt for sent i livet til at jeg kan se på det også. Og det var jo ingen helt unge eksemplarer ved der jeg fant den. Så... angående det med snøball-champignon, som vi først artsoraklet sa, det er litt sånn vanskelig det der. Mange sier jo at snøball-champignon, det er jo bare tull. Den finnes jo ikke i Norge engang, og så er det liksom delte meninger rundt omkring det der da. Men basert på et litt helhetlig inntrykk på farge og lukt og stilk, så sier jeg åker-champignon på den her.
minner ganske mye om de åkersjampinjongene jeg har funnet, for å si det sånn. Her, ved bredden av vakre nøklevann, så fant vi denne, eller disse tre. Dette da en røyksopp, og du ser disse små prikkene på. Dette da en vorterøyksopp. Og vorterøyksoppen spiselig når den ung. Altså når den fortsatt helt hvit inni. I Norge så den jo ikke spesielt mye brukt som matsopp, den her. Men i andre deler av verden så spiser de den her faktisk rå. Det har jeg aldri prøvd selv, og jeg har egentlig ikke tenkt å prøve det heller. Jeg liker jo veldig godt at soppen jeg spiser tilberedt. Da. En annen ting som ganske populært å gjøre med den her, det å tørke den og male den opp og bruke den som krydder. Og ja, det høres jo kanskje litt mer spennende ut. Hvis noen helt ok matsopp det her, og som sagt, i veldig mange andre deler av verden så spiser man jo disse røyksoppene. Vorterøyksopp på engelsk jo da en common puffball, heter det. Og reglen så lenge en røyksopp hvit inne, så den spiselig. Her har vi da den sløytsoppen jeg snakket om helt i starten av videoen. Så jeg får kamera i fokus her. Her ser vi hvor rød og fin den i skivene. Utrolig vakker altså, en sånn blodrød eller sånn vinrød i skivene. Veldig, veldig vakker sopp. Og som jeg nevnte, veldig ettertraktet når det gjelder å farge garn. Utrolig flott farge. Mens jeg går her i vakre Østmarka, så kan jeg bare nevne det at det ikke så mye sopp ute nå lenger. Nå vi jo tross alt godt i gang med oktober. Og sesongen... Ja, nå vi... Høstsesongen jo i hvert fall i gang. Det ikke så alt for mye sopp ute lenger. Det ikke så mye artsrikdom som det var for litt siden. Og det lengre mellom soppene. Det kan jo hende da at det jeg som går i et litt vel godt opptråkket område. Som da dette jo Norges mest populære turområde. Oi, nå så jeg en sopp bak meg på kamera der. Jeg bare snur kamera og ser hva det var. Det var utrolig merkelig at jeg klarte å gå rett forbi den svære greia der. Mistenker at det en pluggsopp. Og vi kan jo se. Kjennes ut som en pluggsopp. Og det en pluggsopp. Dette en fløyelspluggsopp. Det utrolig svær. Pluggsoppen, den jo nå klassifisert som giftig. Så den spiser vi jo ikke. Men før i tida så var jo det her mat. Før i tida så spiste man jo pluggsopp. Og det kan jo godt hende at de spiser fortsatt nedover i Europa. Hva vet jeg. Men vi har i hvert fall sagt at den giftig. Den også populær å farge garn med. Det tydeligvis veldig mange sopper som man bruker til å farge garn med. Uansett, det jeg skulle til å si. Litt færre sopper ute nå. Så man må lete litt mer for å finne noe spennende. Men jeg synes jo selv at jeg har finnet ganske mye spennende allerede på denne turen her. Jeg har ikke vært ute så lenge. Jeg har akkurat gått forbi Rustasaga. Og skal ned mot... jeg vet ikke helt hvor jeg skal gå. Mot Grønmo golfanlegg der. Så den turen kommer til å ta et par timer. Ellers kan jeg si at jeg elsker jo virkelig Østmarka. For meg så jo dette rene himmelriket. Det veldig stort artsrikdom her. Og det veldig mange forskjellige typer skogtyper. Veldig mye sånne ting. Så dette virkelig et flott sted. Massevis av stier overalt. Det godt skiltet. Og ja. Veldig, veldig flotte steder å gå. Og veldig, veldig mye sopp her. Så det veldig mange gode plasser for deg som liker å plukke både kantarell og piggsopp og steinsopp og alt mulig rart når det sesong for det.
Så til neste år. Og hvis du ikke bor så alt for langt unna Østmarka, så er det bare å komme hit. Nå trekker jeg frem Østmarka spesielt, for at jeg har aldri vært så godt spesielt i Nordmarka da. Og jeg bor jo litt lengre sør, så... Det er her jeg føler meg hjemme. Nå har jeg finnet enda mer som sjokkerte meg litt, det jeg skulle finne. Og bare for å være klar på det, de vokste ikke på den trestuben her. Jeg bare la de her før jeg begynte å filme. Den første her, denne, dette er en matriske. Du kan se at det er en riske, den har oransje melkesaft. Og det kan du se akkurat der soppen er litt skadet i skivene der. Kan prøve å knekke av litt, så ser vi. Her. Her kan man se at denne har oransje melkesaft. Og er da en matriske. Hvis jeg får kamera i fokus her. Dette fant jeg jo mye av tidligere på sesongen, og har ikke sett siden. Men her dukket det altså opp igjen også. En matriske, og dette er nok da en granmatriske. Fordi det er jo grantrei som er her. Og denne granmatriske, det er jo da en fin matsopp det. Og i tillegg til granmatriske, så har vi jo også da furumatriske, som vokser med furu. Så har vi blåkjøttmatriske, og så har vi vel en matriske til, så vi har totalt 4 arter med matrisker. Alle har oransje melkesaft, og alle er da gode og spiselige sopper. Men her kan det være greit å være tidlig ute når man skal finne disse, fordi disse blir veldig, veldig fort markspiste. Sånn som man kan se litt nedi her. Her har det vært noen før oss, vet du. Men uansett, ganske kult å finne denne nå. Jeg har jo en egen video om hvordan man kjenner igjen matrisker. Så har du ikke sett den, så linker jeg den opp i hjørnet her. Da forteller jeg litt mer om den her. Det andre jeg fant var jo denne. Oi, der datt stilken av, ja. Ja, ja. Dette er en kremle. Og basert på denne fargen. Og at hattehuden ser ut som den er trukket litt tilbake. Så regner jeg med at dette er en nøttekremle. Og nøttekremle er jo en av de absolutt beste kremlene på smak, da. Synes jeg selv, da. Og dette er jo et ungt og fint eksemplar. Den har jo denne kjøttrøde fargen. Det er også en sopp jeg ikke har sett på flere uker, måneder. Men kommer litt tilbake nå, tydeligvis. Eller, jeg fant vel bare det ene eksemplaret her, da, så. Her ligger jo stilken. Det har vært noen fluelarver nedi her. Nøttekremla, altså. Du kan se at hattehuden ser ut som den er litt for liten for selve hatten her, så den er trukket litt tilbake. Og sånn at du kan se litt av skivene der. Det kalles for at soppen viser tenner. Og det er veldig klassisk for nøttekremla, som har liksom denne fargen her. Kjøttrød omtales denne fargen som. Utrolig kult å finne nå. Hadde ikke forventet det. Her, blant bjørkeløve, så kan man fortsatt finne kantareller. Kan dere se de? Her nede. Det er fortsatt en del kantareller ute, altså. Det er utrolig gøy. Kanskje en av de vanligste og beste matsoppene vi har. Den vanlige kantarellen, som jeg synes er litt bedre enn den trakkantarellen som vi finner mye av nå. Utrolig gøy at denne fortsatt vokser, altså. Og her er det jo litt. Her er det noe. Og litt lengre oppe der er det også noen. Inni blant løvet her kan jo være utrolig vanskelig å se kantarellen i dette bjørkeløvet. Så her skal man ha øynene med seg. Og under her også. Oi. Ja. Kantarell er jo... Ja, den er jo kanskje den beste soppen vi har i skogen. En av de bedre. Det at man kan finne den i en såpass lang periode på høsten, fra slutten av juli og helt ut i oktober, er jo kjempefint. Føler at den kommer litt mer tilbake nå. Den også.
absolutt. Det var ikke sånn kjempemye her, men veldig gøy å finne. Dette jo ganske spinnvilt. Her vokser det flere unge champignonger. Og dette en blodchampignon. Og blodchampignongen, den ganske kul, fordi den rødner kraftig ved gjennomskjæring og på sår og sånn. Her har jeg skjært den. Da kan du se hvordan den blir senesyt inni når den skjært. Den blør. Se på dette her. En fantastisk god matsopp, denne blodchampignongen. Du kan jo se at den har jo antydning til ring der, som ikke har sluppet helt enda overalt. Litt sånne rosaaktige skiver. Frie skiver. Her kan man jo se det ganske greit. Som alle champignongene her. Og denne har ikke den der veldig, veldig utpregede anislukta. Den lukter godt og behagelig av soppa likevel. Og blodchampignongen, det jo noe jeg ikke finner så alt for ofte. Jeg har finnet den en gang tidligere i år. Og det var jo på denne videoen da jeg skulle se hvor mange sopparter jeg fant på 3 timer. Har du ikke sett den videoen? Jeg linker den opp i hjørnet. Der fant jeg jo den her. Og det ble jo nesten turens høydepunkt. Og dette jo en av høydepunktene på turen dette også. For her det jo flere unge og friske eksemplarer som holder på å komme opp. Jeg så vel en her nede også, et eller annet sted. Gjorde jeg ikke det? Nei, jeg gjorde vel ikke det. Men det disse tre i hvert fall. Se på der. Oi, da var det enda en til under der, ja. I alle dager. Ja, dette blir med hjemme i hvert fall. Skal jo spise taco til fredagstaco i morgen, så får bytte ut den der butikk-champignongen med denne champignongen i stedet for. Det jo mye bedre. Eller den champignongen vi fant for kvarters tid siden i videoen. Utrolig kult. Nå må jeg nesten klype meg litt i armen, for dette hadde jeg absolutt ikke forventet å finne. Men det kom jo veldig mange fine champignonger i skogen også. Ikke bare i disse parkene som vi har vært og gått i. Men de kommer i skogen også, hvis man leter godt nok. Det jo mye morsommere å finne de her enn å finne de i en park, da. Det må jeg jo bare innrømme. Dette var en veldig fin sopp. Dette en kragesopp. Og du kan se den der skjellete kragen den har der. Dette jo veldig klassisk for kragesoppene. Dette jo kanskje en stor kragesopp. Regner jeg med at det Den har denne skjellete, fine kragen her. Og kragesoppene, det jo sånne seinhøstsopper. Som kommer veldig sent, når frosten begynner å nærme seg og litt sånne ting. Da dukker disse opp. Gjerne ganske mange også. Og det finnes jo flere arter kragesopp i veldig mange spennende og fine farger. Og dette jo da en stor kragesopp, jeg ganske sikker på. Ser utrolig flott ut med den der skjellete kragen. De jo enda finere når de blir litt sånn fullvoksne og får velva seg litt ut. Dette jo et veldig ungt eksemplar. Stor kragesopp, det jo en spiselig sopp, det. Om den så veldig god, det vet jeg ikke, men den går jo i hvert fall som spiselig, da. Aldri smakt det selv, da. Må jeg jo bare legge til. Utrolig kult å finne. Stor kragesopp. Her har vi funnet et sted med veldig, veldig mye rødgul piggsopp. Den begynner helt der borte. Og fortsetter liksom i store klaser bortover hele her. Og fortsetter tilbake treet her. Rødgul piggsopp, det jo da, som navnet tilsier, en piggsopp. Og disse piggene under. Det der sporene til denne soppen ligger, inni piggene. Og dette jo kjempefine eksemplarer. Kjenner seg veldig faste å finne ut. Hos den rødgule piggsoppen så holder jo piggen seg veldig oppi hatten.
Hos den bleke piggsoppen så kan jo piggene begynne å vokse litt mer nedover stilken. Og den har jo da denne rødgule fargen. En sånn, litt sånn mørk, oransje-aktig. Dette er kanskje en av favorittene når det kommer til matsopp. Og her er det jo bare å plukke en hel kurv full, egentlig. Her er det jo nok til mange middager fremover. Perfekt sopp til å steke i panna med litt smør og litt sånne ting. Også en sopp som er ganske grei å fryse ned hvis du har for mye av den. Så kan den her enkelt tørrfryses og bevare smaken. Veldig, veldig god sopp. Her har vi funnet en ganske artig art, som er da en bispelue. Den har veldig sånn uregelmessig form, den her. Og dette er da en type morkel. Det er vel en avart av morklene, tror jeg, den her er. Bispelue er jo en spiselig sopp, men her skal man være veldig forsiktig. Fordi den har en art som er veldig, veldig lik, som da heter narrelue. Og bispelue og narrelue, de er jo omtrent kliss like. For å være sikre på artsbestemmelse på de, så må man ned på mikroskopnivå. For å, ja, jeg tror det er noe med formen på sporene å gjøre. Altså noe man ikke kan bare gjøre ute i skogen. Så om dette er en bispelue eller en narrelue, det er jeg usikker på. Så den blir jo da liggende igjen. Nå er den utrolig kult å finne den her. Altså det er en type høstmorkel da. En morkel som vokser på høsten. Om det er en bispelue eller en narrelue, vet ikke. Men en av de er det. Den har jo da, det ser ut som en sånn hatten til en biskop eller noe sånt. Det er jo kanskje derfor den har fått navnet sitt. En litt sånn topunkta. Altså, der ser du kanskje litt bedre. Og morkler har jo da veldig sånn usymmetrisk form og litt sånn klumpete og merkelige. Dette er jo da en av de. Og bare sånn i tilfelle jeg glemte å nevne det, angående denne bispelua, eller narrelua. Narrelua er jo en giftig sopp, mens bispelua er en veldig god matsopp. Men igjen, dette kan man ikke artsbestemme i skogen. Det er faktisk umulig. Så med mindre du har tenkt å artsbestemme det her hjemme med mikroskop, så la den ligge. Man tar ikke den risikoen. Her hadde jeg funnet to sopper til, som jeg hadde lyst til å vise dere. Den første er da den her. Det er litt sånn fint mønster på stilken her også. Kan så vidt se det. Dette er en olivenbrun vokssopp. Og har disse voksskivene, som jeg har snakket om tidligere. Som kan minne litt om talg eller stearin. Har ingen spesiell lukt, den her. Dette er en veldig, veldig, veldig god matsopp. Denne her. En olivenbrun vokssopp. Er litt sånn mørkere mot midten. Litt sånn olivenbrun-grønn. Ellers i hatten. Den har voksskiver. Fjernstilte, hvite voksskiver. Og litt sånn mønster på stilken. Litt sånn grå nyanse. Litt sånn fint mønster, som du kan se her. Dette er en kjempegod matsopp. Og er veldig ettertraktet, blant mange. Den andre jeg fant var denne. Kan kanskje se litt anonym ut. Men dette er en riske. Hvis jeg snur kamera, så kanskje... Jeg kan filme litt bedre hvis jeg snur kameraet. Her. Så at det kommer litt melkesaft ut av den også. Dette er da en hvit melkesaft. Hvis jeg knekker litt i den, så kanskje vi ser det enda litt bedre. Jeg hadde ikke så veldig mye melkesaft i seg. Du kan så vidt se noe hvit melkesaft her.
Dette en duftriske. Duftriskene har jo denne litt sånn mørkere stilken. Så den har stilk som mørkere enn hatten. Og den lukter veldig, veldig behagelig. Jeg synes det en sånn veldig behagelig sånn umami, litt sånn søtelig umami-lukt av den. Og så en god matsopp, da etter avkoking på denne her. Veldig behagelig lukt i hvert fall. Derav navnet duftriske. Da har jeg sett noe spennende nede i gresset her. Og blant gjøkesyra. Denne. Jeg tror jeg vet hva det uten å ha sett på den. Jeg regner med at denne har rødlag som gult og en relativt tynn stilk. Og det hadde den. Den godt spist da. Dette jo da en rørsopp. Dette en fløyelsrørsopp. Og den litt sånn fløyelsaktig i hatten her. Og det ganske gult rørlag. Sånn mørkegult. Dette jo et litt eldre eksemplar, tydeligvis. Og en ganske tynn stilk. I forhold til resten av soppen. Det jo så vidt den klarer å holde og bære hatten med den tynne stilken her. Fløyelsrørsoppen også en helt ypperlig matsopp. En av de bedre rørsoppene på smak. Sier mange. Jeg har smakt den selv, synes den var kjempegod. Men det rørlaget her, det litt sånn store røråpninger på den her, så det kan se litt uappetitlig ut etter rørlaget, og det kan enkelt fjernes når du renser soppen. En fløyelrørsopp her altså. Også en sopp jeg trodde hadde forsvunnet fra skogen for en måneds tid siden. Men nei da. Oi, der skjedde det som måtte skje. Den falt av. Stilken var veldig tynn. Her kan man se at fluesopper vokser veldig tydelig opp av et egg. For her ser du jo der slira eller basis på denne. Så den har på en måte brutt ut av et egg og vokser ut av den. Nå vel dette en type kamfluesopp. Eller ringløs fluesopp, som man kalte det for før i tiden. Jeg skal prøve å få tatt den opp, så vi får sett hele her. Se på dette her. Vokser ut av dette egget. Og dette nok en, kanskje en grå kamfluesopp. Du ser på kanten her, akkurat i kanten av hatten, så har den denne kammen, dette stripemønstret. Og så har den ikke ring. Og det derfor den tidligere ble kalt for ringløs fluesopp. Nå heter det altså kamfluesopp. Og alle fluesopper vokser jo ut av en sånn stor basis, sånn som dette her. Ganske pent å se på. Og jeg ville egentlig filme den her bare for å vise akkurat hvordan disse fluesoppene vokser. Altså ut av disse her. Disse store eggene. Tenkte jeg skulle bare nevne også at dette jo en av måtene man kan skille for eksempel en hvit fluesopp fra en champignon på. Selv om begge hvite. En champignon vokser jo ikke ut ifra en så stor basis. Altså dette egget. Eller eggeposen. Dette ganske heftig. Før jeg sier det, kan noen gjette hva dette er? Her kommer det en liten en også. Dette da helt nye steinsopper. Så kommer nå i oktober. Helt fast og fin. Ha! Du ser det hvite nettingmønstret helt øverst, akkurat før stilken treffer hatten her. Det klassisk for steinsoppen, og en sånn unik identifikator for den. Så dette da steinsopper som kommer nå, i oktober. Jeg har fått besøk av et lite insekt inni der også. Dette jo helt spinnvilt. Kan ikke huske å finne steinsopp så sent før, jeg. Her også. Kommer ned i mosen her.
ikke så langt unna en vei, faktisk. Dette er jo ganske gøy. Dette skal jeg ta med hjem. Det er jo gøy å ha fersk steinsopp nå så sent på høsten. Det er tydelig at det blir ganske befolket, den der kveldsomeletten min. Det er mye godt. Utrolig kult. En sånn klassisk sånn vetebollehatt. Den har jeg ikke sett siden i august. Helt nydelig, altså. Det var dagens nest største overraskelse. Det må være det og vintershoppen. Fytte katta. Det er jo litt moro å se den her også, nå. Den røde fluesoppen. Den, det er ikke alt for mye av den nå, men den forsvinner jo liksom aldri, den. Den er her så å si hele sesongen. Starter liksom med den brune fluesoppen. Og så kommer den røde et par uker etterpå. Så blir de her helt til slutten. Den brune og den røde fluesoppen er jo to veldig, veldig like sopper. Ikke bare i utseende, den brune er jo mer brun, og den røde er jo mer rød, selvfølgelig, men i den giften de har, og egenskaper, de er jo veldig, veldig like sopper. Her er altså den røde varianten. Kanskje en av de mest ikoniske soppene i verden. De fleste kjenner igjen den her. Og veldig mange tror jo også at dette er jo den giftigste soppen som finnes, men det er det ikke. Den er giftig den her også, men den er ikke så giftig som hvit og grønn fluesopp. Det er den ikke. Denne kan gi en del magebesvær, mage- og tarmbesvær, og det er jo veldig mange som liker å, ja, liker å spise den her for å få litt hallucinerende effekt og litt sånne ting. Det har jo vært populært i veldig, veldig mange år. Til og med vikingene spiste jo rød fluesopp for å gå inn i den der beskjerker-modusen sin. Sies det. Så jo da. Dette er en sopp som har vært med oss en ganske god stund, og er en ganske innarbeidet del av kulturen vår. Sjekk disse. Dette er parasolsopper. Dette er nok stor parasolsopp. Dette er jo en liten baby. Den ser helt rund ut nå. Men senere så skal jo denne velve seg veldig ut. Og få en ganske stor hatt. Den her er liksom på vei til å velve seg litt ut. Og her hadde det vært noen å plukke den her før. Nå ser vi ikke da. Vi ser akkurat ikke den der kule ringen den her har. Fordi denne her får jo en sånn ring. En sånn dobbelt fri ring, som man kan dra opp og ned på hatten. Nå når jeg ser inn i den, så ser jeg litt antydning til rødning her. Da er nok ikke dette stor parasolsopp. Den var nok litt for liten til det. Dette er nok rødnende parasolsopp. Rødnende parasolsopp er jo også en kjempegod matsopp. Du ser den rødner veldig her det er brudd. Og litt rødskjær inne i skivene her. Og det er en kjempegod matsopp. Og det er ikke noe jeg finner alt for ofte det her. Jeg har finnet en annen parasolsopp i en tidligere video. Som vokste på en maurtue. Og det var da en maurtueparasolsopp. Beskrivende nok. Dette er en rødnende parasolsopp. Det finnes jo flere arter parasolsopper. Den mest ettertraktede av de, det er nok da den som heter stor parasolsopp. Det var det jeg trodde at det her var først, inntil jeg så dette. Men uansett, sinnssykt kult funn altså. Vi finner utrolig mye gøy på denne turen her. Det må jeg bare si. Tenkte jeg skulle bare nevne også, nå når vi har disse parasolsoppene her. Dette er jo da såkalte saprotrofe sopper.
Det vil si at de vokser på dødt plantemateriale, eller dødt organisk materiale. Og ikke sånn som de fleste soppene vi kjenner, som er mykorrhiza-sopper. Mykorrhiza-sopper, sånn som skrubb og ja, de fleste sopper, steinsopper og sånn, de er jo da mykorrhiza-sopper og vokser da i symbiose med trær. Det gjør ikke parasolsoppene, og det er jo flere andre sopper som heller ikke gjør det. Dette er såkalte saprofytter, eller saprotrofe sopper, som vokser da på ja, dødt plantemateriale, dødt organisk materiale. Så det er ingen spesielle trær de vokser sammen med. Det var en bitteliten digresjon, tenkte jeg skulle bare forklare det. Her nede, så har vi noen av den her. Nå er dessverre ikke stilken med på den da. Men dette er vel en grønnkrømle. Og etter å ha gått ganske lenge uten å finne så veldig mye, så var jo det her det siste jeg trodde jeg skulle gå med på. Men nei da, det er en kremle av den grønne typen, som da er en veldig, veldig god matsopp. Nå ser vi at det har vært en del mark og larver inni den her, men ikke så mye som jeg hadde trodd da. Den er ganske myk inni. Den er ikke sånn fast og fin som den skal være. Men dette fant jeg jo for et par videoer siden også, grønnkremler. Og jeg måtte jo da gjøre litt grann research på å finne ut hvorfor i all verden vokser grønnkremler nå. Og det var som jeg kanskje nevnte i den videoen, at det finnes jo flere typer grønnkremler. Ikke bare den ene arten, det er vel en 3-4 kremler som er grønne, og alle er jo da gode matsopper. Men de vokser til litt forskjellig tid på året. Så de grønnkremlene jeg er mest kjent med, de vokser jo ganske tidlig på sesongen. Og så har du de her da, som kommer noe senere. Og det er derfor vi finner de nå da, tydeligvis. Det var i hvert fall forklaringen jeg fikk på det. Her inne har vi noe litt spesielt. Jeg ser inniblant noen steiner her. Og det ser jo ut som det er en sopp som vokser opp ned. Det er jo spesielt. Det er nok en kremle det her også. En gul kremle. Dette er nok, det er jo flere gule kremler også. Noen milde, noen skarpe. Eller du har den som heter mild gul kremle og den som heter skarp gul kremle. Dette vil jeg tro er en skarp gul kremle. Fordi jeg har på følelsen at den kommer litt senere på året. Og den er litt grann sånn blassere i fargen. Den milde gulkremla synes jeg er mye mer sånn signalgul. Ikke helt signalgul da, men litt mer framtredende gul enn den her. Men vi kan jo selvfølgelig smake på. Og det er det jeg tenkte å gjøre nå. Tar vi litt av skivene. Tygger det lett. Har det på tunga. Mm. Og denne ble skarp. Nå må jeg bare snu bort kameraet ditt her. Fordi jeg måtte spytte ut. Det er ikke helt behagelig å smake på disse skarpe kremlene. Dette var som jeg trodde, en skarp gulkremle. Og dette gjentar jeg hele tiden. Før du smaker på en kremle for å finne ut om den er mild eller skarp, så skal du være 100% sikker på at det er en kremle du smaker på. Da kan du jo prøve å ta den der trevletesten, altså knekke litt i den og se om den ikke trevler seg opp, rive av hattehuden, ja, litt sånne ting. Dette har jeg forklart i veldig, veldig mange videoer, og jeg har jo også en video som heter «Slik kjenner du igjen kremler». Eller lær deg kremler på 1-2-3 heter den vel. Har du ikke sett den, så linker jeg den oppe i hjørnet her. Og ja, den smakte veldig, veldig sterkt. Og veldig, veldig ekkel smak. Så dette er ikke matsopp. Det er helt sikkert.
og man kan jo ikke. Når man ute og smaker på kremler, så kan man liksom ikke smake på så alt for mange, fordi smaken din blir jo liksom ødelagt etter hvert. Hvis du smaker på en sånn 5-6 skarpe kremler etter hverandre, så tar det litt tid å få den smaken ut av munnen. Og da etter det så smaker jo alt skarpt, til og med de milde kremlene. Så hvis du skal ut og smake på kremler for å plukke matsopp, ta med deg noe munnskyllevann eller noe sånne ting. Og skylt munnen ordentlig mellom slaget. Disse var ganske kule. Svære greiene her ligner litt på en tjuke. Men det er det ikke. For hvis vi snur litt på den, er det ganske svære de her da. Hvis vi snur på den, så har den faktisk pigger under. Selv om dette er litt eldre eksemplarer. Men de lukter ganske himmelsk. Til tross for det litt ekle utseendet. Veldig mange av disse rare piggsoppene, de lukter jo faktisk ganske behagelig. Ta med den her opp på stien, ja. Dette er nok en duftbrun pigg. Og den lever virkelig opp til navnet sitt. Duftbrun pigg. Det er noe godterilukt av den, nesten. Søt, litt blomstrette. Veldig deilig. Hint av lavendel. Nå høres jeg nesten ut som en sånn vinkonnessør når jeg snakker om det her. Men nei, det er en ubestemmelig, men veldig, veldig behagelig lukt. Duftbrun pigg, altså. Om denne kan brukes til noen ting, det er jeg litt usikker på. Jeg har aldri hørt om noen som spiser den her. Tviler på at den går som matsopp. Og om det kan lages noen krydder eller noe av den, det er jeg usikker på. Jeg kan finne ut av det, og så tar jeg det i redigeringen og legger det over her. Men hvis du noen gang kommer over en sånn, så nå er dette et veldig gammelt eksemplar da, så på regel så er den ganske mye, den er sånn kremhvit i kanten, og så er den brun inni. Sånn som du ser antydning til her. Men kommer du over den, lukt på den. Det er en usannsynlig behagelig lukt. Jeg gikk med på et par av disse her. Og det var litt morsomt at de sto akkurat sånn, for nå kan du se litt av fargevariasjonen på det. Dette er da trakkantarell. Som jeg nevnte i sted, så er jo dette en av de som tåler kulla best. Som kommer utover høsten da. Traktkantarell altså. Begge disse er traktkantarell, til tross for de store fargevariasjonene på dem. Og heldigvis, ettersom denne tåler kulle ganske bra, så gjør jo dette at soppsesongen kan jo forlenges med en måned den. Eller en måned eller to. Når alle andre soppen går og legger seg for året. Trakkantarellen, det er jo en av de mest ettertraktede matsoppene vi har. Og kommer på senhøsten. Og er her helt til jul. Kjempegod matsopp. Og ja, den eneste virkelige forvekslingsarten den her har er jo da en gul trompetsopp. Men det er jo ingen farlig forveksling, for det er en minst like god sopp det. Å spise. Jeg liker veldig godt å tørke trakkantarell selv. Og da kan du bevare det ganske lenge. I motsetning til vanlig kantarell, som jeg ikke liker å tørke, så da synes jeg den blir litt sånn bitter og besk på smak. Så igjen, litt artig bilde akkurat det her. Med ebony and ivory her. Og her nede så vokser det jo litt flere. Og enda villere fargevariasjoner. Den her er jo nesten grå. Men det er en trakkantarell dette også. Og det er veldig, veldig mye av den her ute akkurat nå. Du ser her også. Massevis. Men når du går og plukker trakkantarell, vær sikker på at du ikke får med deg den her. Dette er en av de farligste soppene vi har. Man ser litt av det mønstret på den. Den har et sånt mønster på stilken, den her, som du ser her. Altså sånn reverød i skivene.
Litt mørkere mot midten av hatten. Blir lysere utover. Og har dette utseendet. Dette er da en spiss giftslørsopp. Og den har jeg snakket om til det kjedsommelige. Men denne er veldig, veldig giftig. Og hvis du får med deg noe av det her i kurven med matsopp, så for det første, hvis du kommer på en soppkontroll, så vil du kaste all soppen i kurven din. Fordi det skal ikke mer til enn en veldig liten bit som har falt av, før du blir ordentlig, ordentlig syk. Og enda litt mer, så vil du få en skikkelig organsvikt. Så, og det er jo ytterste konsekvens, så betyr jo det døden. Hvis du får i deg for mye av den her. Så vær veldig, veldig forsiktig, og den vokser inni blant traktkantarellene, den her. Så vær veldig, veldig forsiktig med hva du plukker. Derfor skal du alltid plukke en og en traktkantarell. Aldri ta flere om gangen. Veldig, veldig viktig huskeregel. Dette er også et litt artig funn. Legg merke til kanskje at den er helt ung. Dette, her ser du jo fortsatt at den har dette beskyttelseslaget på. Eller denne cortinaen. Som skal danne en ring på den soppen her. Og dette er en smørsopp. Som jeg trodde sesongen var over for. Men det var den ikke. Så det er jo en del positive overraskelser også ute i skogen. Smørsopp, eller slippery jack, som den heter på engelsk, er jo en ganske bra matsopp, det. Veldig, veldig god, god sopp. Smørsopp er jo, det er jo da en rørsopp, men vi ser ikke rørene så godt nå, på grunn av dette beskyttelseslaget som den har. Det er jo en av ytterst få rørsopper som har ring, som blir dannet rundt stilken på den her når dette beskyttelseslaget detter, altså slipper hatten. Vi ser at den har gule røråpninger, og er da en veldig, veldig god matsopp. Og vokser da med furu, den her. Og det er jo litt blandingsskog her, både furu og gran. Så vidt jeg kan se. Så, utrolig kult å finne den nå. Det må jeg si. Og på engelsk så heter den jo som sagt Slippery Jack. Og det er for at når det blir vått, så blir den veldig glatt og slimete på hatten her. Dette er vel da en rustbrun pigg. Det er disse som utskiller litt sånn rustbrunt rødt. Når du klemmer litt i det. Det var ikke så veldig rustbrunt. Litt, kanskje. Men det var egentlig ikke den jeg skulle filme. Jeg skulle bare stille et litt retorisk spørsmål. Har du noen gang lurt på hvordan den her ser ut når den rotner og blir veldig, veldig gammel? Det visste ikke jeg heller, før jeg så den rett ved siden av. Se på det. Her er piggene. Den velva seg helt opp. Som en tulipan. Her ser du en som begynner, så vidt. Dette var jo bare komisk. Så den greia der blir senest sånn ut. Når den rotner og dør. Ganske kult, faktisk. Dette er jo et mye kulere utseende det enn det her. Morsomt. Dette er utrolig kult! Den her, du ser det rime på toppen av den. Å nei, det er ikke fordi det har vært litt kaldt i det siste. Dette er en rimsopp. Og dette er et ganske ungt og friskt eksemplar også. Når jeg sier ganske friskt, så mener jeg da litt friskt. Den kjentes litt hul ut, og litt lett ut, men rimsoppen, den har jo da rim på toppen. Og ring. Og dette er en slørsopp. Og det var den jeg nevnte tidligere, som er den av slørsoppene man anser som mat. Og dette er en kjempegod matsopp. Og den har jeg ikke sett på nesten en måned nå, tror jeg.
Men her var det da et lite, ungt, fint eksemplar. Og den går jo da selvfølgelig rett i kveldsomeligheten. Denne skal jeg ta med hjem. Og så jeg litt rundt her, og jeg fant ikke noe flere, så det var jo litt synd. Dette var utrolig gøy. Og veldig uventet igjen. Jeg finner noen uventet funn på den turen her. Rimsoppen er da en sløretsopp, som er ansett som en veldig god matsopp. Og det er jo da den eneste. Og mens vi snakker om det, så kan jeg egentlig bare ta to ord om det også. Angående sløresopper og matverdi. Nesten alle sløresopper går som ikke matsopp. Altså, det er veldig mange som ikke er bevist at de er giftige. Men allikevel står de oppført som ikke matsopp i oversiktene. Og mye av grunnen til det er nok ikke at de er så giftige eller smaker så vondt. Men det er nok mer det at det er forvekslingsfare med veldig giftige sløresopper. Og vi har jo noen av de også, som vi har... Oi. Der gikk jeg nesten på trynet. Vi har jo noen av de også. Jeg viste jo en i sted. Spist giftsløresopp. Og veldig mange av sløresoppene er jo brune med brune skiver og... Ikke sant? Så for å unngå de forvekslingene der med potensielle sopper som kunne kanskje ha vært helt ok matsopper, så har man valgt å sette status som ikke matsopp på de. Rimsoppen er jo da et hederlig unntak. Fordi den... forveksler du ikke med en spiss giftsløresopp. Den er mye lysere, har dette veldig lett gjenkjennelige rimet på seg. Den har ring, så den er nok trygg. Og det er jo en del andre sløresopper også som ikke ligner på spiss giftsløresopp, men og noen av de er jo bevist at de inneholder noen giftstoffer. Og noen er jo objektivt veldig vonde på smak også, da, tydeligvis. Men det gjelder nok ikke alle. Vi har jo gått over 400-500 arter med sløresopp i Norge. Så det er mye å holde styr på. Men huskeregelen er, sløresopper, de skal ikke spises. Bortsett fra rimsopp. Man får jo ordentlig lyst til å bare bytte ut soppkurv og kniv med fluestang når man ser det flotte vannet her da. Stod akkurat og så på noen vakende ørret her. Da må jeg si at det rykker ordentlig i kastarmen. Så neste tur i Østmarka, da blir det fiskestang i stedet for. Om dere vil at jeg skal filme det, skriv i kommentarfeltet. Nå er jo ikke det en fiskekanal det her, men det er jo lov å gjøre hederlig unntak noen ganger. Det begynner å bli litt sent på dag. Jeg sitter nå oppe ved Østmarkkapellet. Det er snart fremme ved Grønmo. Det er vel bare en knapp kilometer igjen å gå. Rett ved siden av Østmarkkapellet her, så fant jeg jo da den her. Den ser jo litt fin ut. Det er liksom sånn kremhvite skiver, som er litt nedløpende. Nedløpende vil jo si at de går litt nedover stilken. Så er den da grå. Det er litt sånn motlys her da, så den ser litt mørkere ut enn det den egentlig er. Skal vi se her. Sånn, dette ser bedre ut. Dette er en traktsopp. Nærmere bestemt, en puddertraktsopp. Den er en ganske vanlig sopp, nå ganske sent på høsten. Den har en ganske karakteristisk lukt, den her. Den lukter litt sånn parfymert søtlig. Nesten litt sånn honningaktig, kanskje. Litt sånn blomstrete honning. Det er ikke alle som liker den lukten her. Jeg heller vel mot at jeg synes den er litt kvalmende. Denne soppen her er jo en spiselig og veldig, veldig god sopp, ifølge mange. Den passer godt i typ asiatiske retter og litt sånne ting, er det noen som sier. Men den litt sånn søtlige aromaen av den her, den henger litt igjen etter du har tilberedt den også. Og ja, det er litt sånn honningsøt aroma.
Og den er ikke for alle. Men for de som liker den, så er jo det her da veldig, veldig godt. Den bør avkokes før du spiser den. Det vil jo da si kok den i fosskokende vann, la den koke en liten stund, og så kaster du vannet. Og så kan du tilberede soppen akkurat sånn som du vil. Jeg skal nå gå det siste stykket ned mot Grønmo Golf. Golfbane. Og så avslutter jeg turen der. Da har vi den her. Dette er et litt eldre eksemplar da. Men den da, det er litt morsom basis på stilken. Den har ring eller krage. Og den har liksom sånn rosa-hvitt inne i skivene der. Dette er nok en honningsopp. For du ser så vidt noe skjell akkurat på midten der. Og den vokste på en stubbe. Og dette er nok da en klubbehonningsopp. Bare et litt gammelt eksemplar. Den var utrolig pen å se på. Spesielt da den foten der synes jeg var litt fin. Med den gulfargen. Så jo da. Honningsopper er jo ikke regnet som noe mat. Eller tidligere så var det regnet som mat. Men nå er det jo ikke det lenger. Det er jo på grunn av at du selv etter at du har prøvd å avkoke den svake giften som er i den her, eller giften som er i den, så kan man fortsatt få veldig, noen kan få veldig, veldig kraftige allergireaksjoner av den. Så i Norge så spiser man ikke lenger den her. Man bør i hvert fall ikke spise den. Sa jeg at det var 1 kilometer fra Østmarkkapellet ned til Grønmo, så var jo det selvfølgelig helt feil. Det er jo 2,5 kilometer. Da har jeg litt ekstra tid til å prate på. Dette blir nok den siste ordentlig langturen min nå i år. Da jeg går Østmarka på kryss og tvers og altså, mer enn en mil på en dag. De turene fremover nå, det blir noen av de også. Så går jo noen kalkskog ned med Kolbotn og i neste uke. Og skal prøve en annen skog på Bygdøy. En liten en, som er en sånn kalklindeskog. Som er en sånn veldig sjelden skogstype i Norge. Og i disse kalkskogene så kan man jo finne litt sånn rødliste arter og litt sånn sjeldne ting og sånn. Så det skal jeg prøve på. Veldig usikker på hva jeg kommer til å finne i de skogstypene nå på året da. Men disse kjempelange turene mine, sånn som den i dag og sånn som jeg har vært på en del tidligere nå, det er jo noe jeg setter skikkelig pris på. Det er jo ordentlig terapi for meg å gå disse kjempelange turene og være borte hele dagen og bare gå og kikke etter spennende ting. Og det er jo også veldig, veldig godt for ryggen min å gå lange turer. Jeg har vel nevnt tidligere at jeg har jo en del, eller jeg hadde en del ryggproblemer. Jeg ble hasteoperert en gang for en prolaps som ble, ja, det balla på seg og fikk massevis av stygge symptomer av den prolapsen. Og det var ikke så mange leger som trodde på meg, men til slutt så ble jeg tatt seriøst av en neurolog på Oslofugl-klinikken, og ble hasteoperert. Og hadde det ikke vært for det, så hadde jeg sittet i rullestol i dag. Så det var fint. Det er jo noen år siden nå. Men poenget med den historien er at man må ut og gå. Gå gjerne lange turer i terreng og sånn. Det er veldig, veldig bra for ryggen. Så 5 uker etter at jeg ble operert, så gikk jeg min første tur tvers gjennom Østmarka. Og siden den gang så har det stedet her vært litt sånn spesielt for meg. Helt ærlig talt. Jeg går her så ofte jeg kan. Etter den turen jeg kom hjem, jeg tror jeg har gått over nesten 1,5 mil. 5 uker etter ryggoperasjonen. Det er noe av det største jeg har opplevd i hele mitt liv. Det var helt sinnssykt. Da var jeg endelig frisk.
følte jeg selv da. Og det ryggproblemene kunne jeg legge bak meg. Så hvis du sliter med litt vondt i ryggen og litt begynnende diskproblemer i ryggen, ut og gå. Det absolutt dummeste du gjør med ryggsmerter, det er å legge seg ned på sofaen. Tenkte jeg skulle bare ha det nevnt. Her nede så har jeg vel funnet det jeg synes er kanskje den soppen med vakreste farger. Den er midt i bildet der. Kan du se den? Får gå litt nærmere. Det er den der. Utrolig vakker sopp. Kommer opp en liten en ved siden av der også. Se på de fargene der da. Sånn grønn-blå. Så har den litt sånn fillete stilk. Den er ikke helt utvokst enda, den her. Dette er da en irrgrønn kragesopp, heter det. Den var utrolig vakker, og den skal faktisk få lov til å stå. Vi tar den ikke opp engang. Dere har sett nok av den til å kunne identifisere den her, for det er ingen andre sopper som har disse fargene her. Og dette utseende, og denne stilken, og... Dette er en irrgrønn kragesopp, og dette er ikke noe matsopp. Det er det ikke. Men den er utrolig vakker å se på. Og også en sånn sopp som kommer nå på senhøsten. Den kan være litt vanskelig å finne. Den er ikke så veldig stor. Den er ofte litt sånn tildekket av løv, sånn som det her. Det er veldig vanskelig å se den. Så dette var enda et lite høydepunkt på turen, å få se den her. Men det her synes jeg bare er helt utrolig flott. Ja, ja. Da sier vi farvel til denne. Så går vi ned på parkeringsplassen. Ikke så langt unna Grønmo nå. Da er denne turen over, og med det så sier jeg farvel til Snarka for i år. Jeg tenkte jeg skulle bare spørre dere som ser på det her. Hva er det jeg skal gjøre mer av eller mindre av? Er det noen sopper jeg snakker for mye om som er litt uinteressante? Er det noe dere vil at jeg skal snakke mer om? Så tar jeg gjerne imot gode tips og triks på det, altså. Og hvis det er noen annen måte dere ønsker at jeg skal strukturere disse videoene på, eller ja, generelt innspill. Jeg skulle bare se litt på hva jeg fant i dag. Fordi det soleklare høydepunktet på turen, det er disse her. Denne lille knippen med vintersopp. Det er jo nesten en av sesongens høydepunkter. Hadde jo aldri trodd at jeg skulle finne det. Det var bare så sinnssykt kult. Nå kommer det noen her. Skal bare vente bittelitt med å filme. Føler meg så jækla dust ut når jeg står og filmer når det går folk forbi. Men dette her da, vintershoppen, en helt sinnssykt kult funn altså. Litt sånn kontekst her, den aller første videoen jeg lagde på denne kanalen, det var meg som gikk og jakta på vintershopp i mars i år. Og jeg kan jo bare spoile den en gang, jeg fant ingenting. Men hvis du har lyst til å se meg slite og gå og lete etter det, så se gjerne den, linker den opp i hjørnet her. Det er min aller første video. Men her var den altså. Vintersopp nå. Kjempegod matsopp. Den skal tilberedes. Av andre ting jeg tok meg hjem, så tok jeg med noen av de her. Dette er da silkemusserongene, som vi fant. Det synes jeg var et utrolig kult funn. Silkemusserong har jeg aldri smakt. Og det er visst nok en ganske god matsopp, så den gleder jeg meg virkelig til å prøve. Og tok jeg med meg en rimsopp. Og det er ikke fordi at den er sånn helt usannsynlig god, eller at det var et usannsynlig kult funn. Det er bare det at jeg trodde aldri jeg skulle finne den. Så jeg har ikke tatt med så alt for mye hjem da. For jeg er liksom ikke av den typen som går i skogen og plukker med meg 20 kilo kantarell og sånne ting.
Nei. Det orker jeg ikke. Jeg skal jo rense alt det her også. Og det å rense 20 kilo med sopp, det ser jeg på som et rent mareritt. Det orker jeg ikke. Jeg har plukket min fair share av steinsopp, altså. Men dette var dette. Nå har jeg rantet lenge nok. Uansett. Ha det fint, og hjertelig velkommen tilbake til Sopperiket ved en senere anledning.